Det det står till också om det. Jag mer personligen. Fortälja det här att nej, och minns sammanhang har ju väl ensamhandlar. Inte totalt ensamhandlar men du vet. Jag vet inte hur knutter några mainstream minighet. I 14 år, eller 14 år, hur så svär. Nej, mer än det. 16 år. Og men man hever samband med andre kristen, andre frelst. Man hever viner. Og man møtes ved ankron. Einer fra mannen, man kjenner anker folk og sånn her. Og man leser daglig i Bibelen, og man ber daglig. Og så er det til at man er samfunnet ved Herren. Samfunnet ved Herren. Og det kan man leve på. Det ber til å leve på det. Det er alt det du har bruk for det. Etiopiske hirmæveren, han var røyande under vakne her i Samaria, og så fyrir Filippus rennande til hans herra, og letter år i oppfyrjonen, og løyrer han til Kristus, og døyper han, og så får han glæver hvor gjør det hver til Etiopia. Hvor andre var kristne i Etiopia? Anken. Men sånn så ser man til her er møgnjød i Etiopia. Hvordan var det til? Han har oppbart vunnet og så er det flerfalt det her point, sier du. Du hever faktisk, du kan klare det ved en bøybel og hele andan. Til døm, jeg fortalte det før, men til dømer om det, til døms i Russland og Kina, at folk var sett fangsel i 20 år, og du vet, du kanskje være flott, og andre var hver det og knapt å komme ut etter. Og det er ønsmål alt i år, Herren ikke fra dem, og det er ikke svit i Herren, det er ikke ivgiv i han. Ja, men så helt det da. Det heldur hvis du heldur ut. Hatt du poenget. Det heldur hvis du heldur ut. Så mer det sånn at jeg vil ikke kunne. Og kan ikke enn. Lukka som låra, eller teka, altså, jeg verger meg sjálvan. Og jeg verger det som Herren utgiver meg, for det ikke skal blandast, du vet, særlig og til prosessene er ferdig i jøgnen her, og hetta verur gjørst, Bibelen verur gjørt, første King James verur gjørt. Vet du, jeg vil kjenne ikke Bibelen til Dahl eller Victor, som Guds år. Ok, det sier det sin Guds år, her er akkur, Du først en mynd av holdene, men kvartjen av dem er Bibelen. Victor skriver Bibelen og sånne Bibelen, men det er ikke Bibelen. Han er ikke Bibelen. Han har hatt Alexandres lorst, som Victor har givet deg. Jeg nærst jeg ikke. Og Bibelen er dal nærst jeg heller ikke. Utan bare til å raføre meg vi. Men jeg tar ikke til Bibelen er opp an, nå har vi Guds år i hånd. Og jeg råkner ikke sånn at det var en bibel til at det var en versjon av noen øren. Jeg vis meg og sier meg hvert han rett av bibelen er, så halte jeg fast vi har noen atle er vekk. Eller råkner ikke noen er som godsår. Og det her, og jeg har funnet King James, og Void, og Tryggve og Void, at hon er ikke en bibel, men Bibelen. Bibelen.
Så det, og det för mer värst än 500 kroppar alltså. Sitta samman 500 kroppar och synja och lite händer och klappa och ge pengar och allt det sälja. Det säger man att ronten inte en död alltså. Inte en död. Och det som avgörande och jag vara varvvakter till att känna lärarna och hålla fast vid henne. Lärarna. Paulus skriver det till. Det Titus eller det Timotheus? Inntil du kommer, halt fast vid upplästeren. Og han nevner østene og i slukken føren østene lærerne. Vi at gjøre hetta skal du frelsa bæg til sjálvan og teg som høyra til. Lærerne, for lærerne av læge. Så for alt, læreren raure, og i øynfor møgnighet. Læreren raure, og til den bibelska læreren. Hever du henne retta, så sikler du bøynt, og du kommer fram. Fer te av kaos, så fer skipet av kaos. Og, ja, vi får sutja hver det endar. Men kjenner du lærerne, så kommer du retta løy fram. Halleluja. Ja. Og et annet som Herren giver meg, det er nok så lenge siden han gav meg til, men det er han ser særstøk og nærvære. Og til at han ser nærsting, han ser fysisk og nærsting, og i bøn, og i samvære. Jeg bygger kvønn morgen herren om å fytla med den dagen. Vi kommer vidt en dård, fytla med vidt en dård. Og det er ikke kvønn det hender, men det hender, så det som om at, ja faktisk, så løsner at jeg kommer i kontakt med Guds kraft, og kraften eller batteriet vil lade opp. Så uttøkelig og så verlig at jeg føler det likamlig, jeg føler det i kroppen. Vet at ikke at likam tykkere tempel heilig antans. Likam, så han bor i likam. Og han som bor i tungen, han oppbygger seg sjálvan. Og det akkurat som han oppbygger, at du bygger det opp, more. Du bygger det opp. Og det akkurat som en telefon som har latast. En fullt lata, så en full kraft. Og annars så det her ångsten her i middelen at det manglar ro, ja? Ja. Så det hender bæg fyrra kvalitet tar jeg for å sova, og i sånn faktisk. Herren bæg med hver rette håndene, høyre hånd ut undan døgnene, du vet. Og da jeg gjør det til så kom hun undan, så kom hun i kontakt med Guds kraft. Og i gjørskvalget da jeg satt vi bor og gjør det rettingar, så spalte jeg omkring sang, og i teltene, og kjente Guds nerver, og han sier litt hendene opp, og båar hendene elektriskar, totalt, og en gaua løto. Og jeg føler til at medan det så blir vi lata over. Det kommer nyer jøkken hendene og inn, og totalt filter at han har. Jeg halte herren man har givet meg til at jeg har ikke, altså annars har jeg vært snav over, og altså, jeg opplever at her, at høyre Guds rød og føler hans nærsting, rettelig regelig, så at for mer, altså god, hver god, han kommer, han bor i meg.
Så det är inte som god längt här uppe och ett annat. Nej. Emmanuel, god vi okkon. Han är tjåkon. Han bor i okkon. Heilig ande bor i okkon. Og han gjevur her som du har bruk fyrir. Du skal bara lyta av han. Vi er en bandsligare trygg og bliva vi a søtja han. Og han gjevur her som du har bruk fyrir til a klara tutt løp. Tuina kaus. Herren setur onga avgjørlige oppgave framfyrir det. Kallar han det til nekka, så gjevur han der som du har bruk fyrir. 100%. Det er alle for mye vittnesbord. Og det vil bare fortelle der, at fylg herren, fylg Jesus, løyt av han. Jeg anser hva han bidde gjøre, men så han det prøver det av vi viser ut i. Og ikke lett at det være nekka ive, men ta det klart, ta det pura sikkert, at herren kallar det til nekka. Fær så gongt. Og det avmøveligt, ja, så var det hans kraft, ikke tøyn. Og til akkurat hva det skal være. Men du må bare være tryggvur og djeva de høylveis til hans og fylgjunna høyln hjärsta. Og ta gongur. Amen.